Hei, velkommen tilbake til RBK Fan TV, og velkommen til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som er linket med en overgang til Rosenborg. En litt annerledes Trollrykter nå. Dette blir på en måte litt bare en sånn liten sånn bonus-trollrykter. Har ikke så mye å prate om, rett og slett. Og så kjører jeg en bonusepisode her på grunn av at jeg har lyst til å dele litt annen info også rundt en splitter ny kanal som jeg og Ærlig RBK, som de aller fleste kjenner han som, har startet. Det er en stund siden vi startet den faktisk, vi har holdt på en stund, men det er først da nå vi velger å ordentlig satse på den da. Kanalen den heter Spillsenteret, du kan finne den nede i beskrivelsen under videoen. Finn linket til den, gå inn der og abonner, det setter du utrolig stor pris på. Spillsenteret, det ligger i navnet, det er en kanal der vi har litt sånn, der vi sa game litt, rett og slett, hvis jeg spiller litt spill, det er en gaming-kanal. Så hvis du er interessert i sånt, spill og Playstation og alt sånt der, så kan du gå inn der og abonner. Det setter du utrolig stor pris på, det er noe jeg og RDRBK. Vi har to store ting til felles, og det er at vi er veldig fotballinteressert, og vi begge er veldig spillinteressert. Interessert i spill og alt sånt der. Så vi har lyst til å satse litt på det. Så hvis du har lyst til å være med på det, hvis du har lyst til å se på, så er du hjertelig velkommen til å gå inn på kanalen og abonner. Det setter du utrolig stor pris på, som sagt. Spillsenteret da, altså. Der kommer vi til å legge ut masse videoer fremover. Blant annet, hvis du er litt Harry Potter-fan, så kommer det masse videoer rundt det splitter nye spillet Hogwarts Legacy. Så kan du se jeg som spiller gjennom det spillet. Så det blir liksom den første serien på den kanalen. Det er allerede litt video der. De er litt gammel. Noen av dem er mange år gammel. Så vi har faktisk hatt den kanalen i god stund. Men som sagt, det er først nå vi virkelig satser på den og legger den ut der for folk å se på, rett og slett. Så yes, hvis du har lyst til å gå inn og se på det, så hjertelig velkommen til det. Det setter du utrolig stor pris på. Linken nede i beskrivelsen, Spillsenteret, også i slutten av videoen her, så kan du trykke det inn på kanalen, da kommer det opp som en sånn sirkel liksom, så kan du trykke på den og så gå inn der og se videoen og abonner, så yes. Men, da setter vi i gang med trollrykter, en liten bonus trollrykter her, som sagt. Rosenborg, de jakter en kanadisk spiss, som heter så mye som Jaden Nelson, kun 20 år, har allerede 45 kamper for Toronto i MLS, som er laget fra Kanada. Så ikke tar helt feil, Toronto, det er i Kanada. Ja, det tror jeg. Han kan bli Rosenborgs neste angriper. Jeg vet egentlig ikke så mye om han, men jeg vet at han har spilt mest wing. Og det er egentlig alt jeg vet. Jeg hørte også at han har skårt ganske lite mål, men at 45 kamper for Toronto i MLS allerede som 20-åring, det er sterkt. Så jeg synes det her høres ut som en veldig spennende spiller, men en gang spillere liksom er fra utlandet, er litt fra sånn Kanada og USA og Argentina, og når vi hadde Renzo i fjor liksom, så er det sånn, ok, det er en ekstra flere, det er litt ekstra krydder i de spillere, så jeg liker det. Jeg håper vi får tak i han, ser ut som en utrolig spennende spiller. Jaden Nelson, 20 år fra Toronto, så blir det spennende å se om vi kan få tak i han. Jeg tror han kan bli en god spiller, kun 20 år, det er tydelig at det er det Rosenborg satser på nå, så det står veldig i stil med det vi har gjort de siste årene, og jeg tror det kan bli en utrolig god signering. Så yes, mer som jeg har lyst til å nevne her nå, som sagt, det blir en liten bonusepisode her, det blir ikke noen lang episode der. Levanger, vi kan prate litt om Levanger-kampen. Rosenborg hadde en treningskamp mot Levanger i helga som var. Vi vant 2-0 til slutt etter to sene mål av Håkon Røsten, og så akkurat nå så står det stilt hvem det andre målet var, men vi vant jo her for 2-0. Håkon Røsten stanget inn et mål med hodet, sitt første mål for Rosenborg, ikke offisielle skal sies, men første mål for Rosenborg uansett. En helt ok treningskamp, altså jeg synes treningskampen er litt kjedelig, for helt ærlig, det er fint å se de nye spillere, det er fint å se spillere få minutt i beina, men for en vanlig supporter, eller vanlig supporter, men liksom, for en supporter da, så er det litt sånn smått kjedelig å se på treningskampen. Det må være ærlig å si. Det er liksom ikke sånn, ja, det er ikke sånn at, ja, når vi skår liksom. Det er litt sånn, men det er fint å se spillere få minutt i beina, som sagt. Selve kampen da, første omgangen, da føler jeg at Levanger skal skape en del sjanser. Jeg hadde sånn ett
øye på kampen i første gangen, hvis jeg er ærlig å si det. Men jeg føler at Levanger skapte litt sjanser, og at vi ikke fikk helt ordentlig til spillet vårt. Andre gangen følte vi hadde mye mer kontroll, da følte jeg litt mer med. Da følte at vi hadde mye mer kontroll, og at vi skapte nok til å vinne kampen, og det gjorde vi til slutt 2-0. Målene kom sent, men vet du hva, det er en styrke det også, å spille i en kamp der man liksom er litt sånn, man skaper sjanser, man er ikke helt på, men man skår nok mål og man vinner kampen, og det er en styrke å ta med seg inn i Eliteserien, og liksom kan spille litt sånn halvdårlige kamper, og fortsatt vinne til slutt, ganske komfortabelt, og det var jo en komfortabel kamp, altså spesielt i andre omgangen, så helt greit for den andre treningskampen. Nå skal vi til Marbella, hvis ikke tar helt feil. Og så er vi tilbake til Trondheim etter det, og da har vi jo den kampen mot Kristiansund, som Kjernen har meldt at der skal de fullt oppmøte, første mobilisering for Kjernen, det gleder meg til, det kommer til å bli fantastisk stemning. Håper i hvert fall, håper det er masse som møter opp. Det var jo 1200 vikingsupportere i Sandnes, det er minst klart det samme, om ikke topp det, tenker jeg. Så jeg gleder meg veldig til det, det blir artig. Så... Yes, det var egentlig det jeg hadde for denne trollrykteren her. Jaden Nelson rykta til Rosenborg, kanadisk spiss, kun 7 år fra Toronto i Kanada. Spilt 45 kamper for Toronto i MLS. Og så har vi at vi vant 2-0 mot Levanger i cupen, så ut å si det var ikke cupen, men en treningskamp. Som til slutt ble en komfortabel kamp. Og så vil jeg til slutt da nevne, gå inn på Spillsenteret og abonner på den. Artig hvis du blir med på det. Hvis du også er interessert i alt det her gaming og sånn her, så er hjertelig velkommen til å gå inn der. Og hvis du er bare interessert i hva det er for noe, gå inn og ta en titt. Så, yes. Det skal sies at det har ikke kommet noen nye videoer ut enda, men det kommer videoer. Det kommer videoer. Vi har planlagt masse videoer som kommer nå i nærmeste fremtid. Men til nå så må du bare klare deg med de gamle videoene som ligger der. Så, yes. Rett og slett. Jeg har ikke noe mer å si enn det. Så hvis du er interessert i gaming og sånn, har lyst til å se på litt gaming-videoer og sånt, så går du inn på Spillsenteret og abonnerer der og liker videoene. Det setter du utrolig så pris på. Og selvfølgelig for deg som er her på RBK Fan TV, lik denne videoen her og abonner på RBK Fan TV. Det setter du utrolig så pris på. Og så snakkes vi i neste episode av Trollrykter.